Men i året 476 så stoppet Romerike. Det vestlige Romerike. Det østlige fortsatte jo. Da var det delt opp i to. Og der hadde der har vi en periode hvor, for nå vi inn på den kronologien rett og slett da, hvor for år 2000 for 2000 år siden så begynte det å bli alvorlige gnisninger mellom romerike og romerske soldater og disse germanske folkestammene som det blir kalt. Og litt av bakgrunnen til det at begge sider ekspanderte noe voldsomt, men romer ikke på en annen måte, mens de germanske folkegruppene, som jeg kaller skandinaviske, de var jo allerede i en fase hvor det ble flere og flere, det ble varmere, de hadde jern, og de hadde en masse handelsvarer, de hadde rikdom, og de hadde en sterk, sterk krigerkultur, og konkurransesamfunn, og klankultur. Så germanerne, da, er det da snakker vi, holdt de da til i det vi tenker på nå som Nord-Europa eksklusive Skandinavia, altså Tyskland, Polen og Benelux, liksom, er det der altså at skandinaviske folkegrupper har vann, altså med germanerne at det... Ja, det finnes, hvis man ser på utviklingen av germanske språk på Wikipedia, så kommer det på et ganske bra kart. Og da kan man se i løpet av eldre jernalder, som vi snakket om i forrige episode, altså etter at bronsealderen sluttet, så kan, altså der skjer det noe. På grunn av de krisene som var da, så ble det handelen sluttet jo helt. Og så ser vi at mange folk dabba, og mange folk vandret. Og nye konstellasjoner kom fram, og det var konsolidering, og det var endring av språk. Masse endring av språk. Språkskifter kom inn, sånn som i det tyske språket. Men i løpet av de tusen årene fram til år null, så er det noe som skjer, og vi ser at det begynner å da bevege seg. De germanske språkene begynner å bevege seg ut av det området som i dag er Skandinavia, med Schleswig-Holstein, det saksiske området oppe i nord der. Mm. Det kommer folk ut, goterne kommer ut etter hvert, men de første var i Kimbri og Teutoni, som det heter. Og derfor så ble jo germanske folkestammer kalt for teutonere ganske lenge. Og det ble forsterket tusen år senere, da de teutonske ridderne, som var tyske, ble etablert som en sånn ridderorden, og var ganske voldsomme med kristendommen i øst. Mm. Men når disse kommer sørover, så var det selvfølgelig måtte det krasje med romerike. Og romerne, den overgangen der, hvor de går fra å slåss mot dem til å begynne å leie dem som leiesoldater, og prøve seg på splitt og hersk og sånne ting, var jo veldig interessant. Og det er jo her i denne perioden hvor vi også snakket om høyde i forrige episode, hvor vi ser at gjennomsnittshøyden til den romerske soldaten øker jo da. Minimumskravet for hvor høy du må være for å være soldat, og det har jo med at disse såkalte germanerne kommer inn da, som var høyere. Men de kommer inn da med en krigementalitet som er helt sinnssyk, som vi fortsatt kan spore i dag, og som er en del av en konkurransementalitet også, absolutt. Det er en veldig fin overgang der fra normannerne i Sør-Italia til de sicilianske, til de norditalienske bystatene, altså fremveksten av bystatene og konkurranser dem imellom, det perfekte forholdet for konkurranse mellom enheter, enten det er land eller byer, eller sånn som Norge, Sverige og Danmark da, hvordan konkurrerer vi, sunn konkurranse, ikke sant? Det er veldig interessant fra denne perioden her. Men i bunn og grunn så har vi folk som vandrer sørover, og så skjer det veldig mye, og så blir det på tidspunkt på både 300-tallet, men spesielt på 400-tallet, så blir det til at germanere slåss mot germanere, ikke sant? Når disse Attila-hunnerne kommer inn, så får han med seg masse Attila da. Det er jo også et gotisk navn, vil jeg merke, så det er også spesielt. Lotte Heddager, den arkeologen, hun mener at etter at hunnerne tapte og Attila døde, så slo mange av hunnerne ikke bare seg ned i Ungarn, altså Hungary, ikke sant, hunnerne, men i Sør-Skandinavia også, i Sverige.
at det en del der. Og det en del i Skandinavia som vi ser genetisk at det kan jo faktisk stemme, men det jo veldig interessant. I den vikingstudien i Nature som jeg var med på med disse danske genetikerne, så jo et av sporene, et av resultatene at vi ser innvandring til Skandinavia før vikingtiden fra sør. Mm. Og det altså det kapitlet hvor... hvor Asle Tøye skriver om bygdeborgen og sånt, det mulig du kommer til det nå, hvor det kom det et folk. Ja. For de som måtte huske det, og kan gjerne måtte hoppe tilbake når vi skal høre det, det jo interessant i forbindelse med her også. Men det er liksom det er, på samme det er tid, det. Ja. Det er den perioden jeg snakker om, 300-tallet, 400-tallet, 500-tallet. Yes. Vi ser en del graver i, over hele Norge, men også i hele Skandinavia, over hvor krigere begravet med romerske sverd og hva det skal være. Det er også en annen ting som interessant. Hvem var det som sa det? Det var en arkeolog som fortalte meg at det var veldig mye handel, og vi hadde jo fortsatt veldig mye å handle med, og mange av disse germanske folkestammene som kom ned hadde sterk kontakt med Skandinavia, og dette hadde også å gjøre med handelsrutene. Herulerne et veldig godt eksempel. De kontrollerte handelsruten gjennom en sånn pass, fra dagens Slovakia, serverne gjennom Østerrike. Det var en veldig viktig sånn handelsvei. Før de slo seg ned på Balkan. På Balkan så opplevde de at de mistet sin blodlinje. For igjen så dette klansamfunnet som basert rundt en hersker. Så de trengte en av samme blod. Da måtte de ha en fra det samme blodet i Skandinavia. Så de reiste over sjøen til Skansa. Øya Skansa, og så fant de en som var av samme blod som han som hadde dødd ned på Balkan, og ville at han skulle ha konge. Og så viktig det, eller var det for dem, skal jeg fortelle, da de kom ned igjen til dagens Tyskland cirka, så døde denne personen, og da snudde de og hentet broren, og så reiste de ned til Balkan. Og det har vi fra en ganske samtidig kilde, det 500-tallet det her, men det sånn veldig spesiell at de hadde kontakt i så mange århundre, selv om det var lenge siden de dro fra Skandinavia. Mm. Så men dette har med handel å gjøre. Og vi ser at disse, når folk i Skandinavia hadde vært i sørpå og kom tilbake, så hadde de med seg impulser selvfølgelig. Ikke sant? Det mange som snakker om at runene kom jo på grunn av sånne impulser, for eksempel. Eller at kanskje språk ble påvirket av det til en viss grad, eller handelsvarer. Han arkeologen jeg snakket om, han nevnte at i Trøndelag alene det funnet mer glass fra Romerike enn i hele Romerike. Yes. Tenk på det. Det ganske voldsomt også. Og hvor var den? Trøndelag. Ja. Hvor i, altså, hele Trøndelag. Altså arkeologiske funn fra denne perioden. Som da... Ja, det mange ikke klar over hvor mye handelsvarer vi hadde i Skandinavia. Skandinavia har hatt en veldig spesiell situasjon, derfor jeg mener Norges historie startet jo ikke med Harald Hårfagre. Fordi Skandinavia har hatt en veldig spesiell situasjon i Middelhavet for eksempel, i bronsealderen, det vet vi jo, det har vi snakket om, men også i denne tiden her. Mm. For ikke bare var det jern og redskaper av jern, våpen og redskaper, men det var enormt med handelsvarer. Graksing, vet du hva det er? Nei. Graksing er, oppe i Finnmark så er det masse sånne, ikke bare fangstgroper, men langs kysten så er det mange hellegroper som de brukte, og dette her var mange steder da, som en havpattedyrene, som det var mye av da, inne i Østersjøen også helt innerst, i Bottenfjorden, men i Bottenvika, men der har du da sånne sel for eksempel, eller valeras, eller mange forskjellige havpattedyr. Hvis du tar og fanger dem, sånn som på Loppaøy, jeg har sett disse morsomme hellegroper, så slenger de bare det døde dyret opp i en grop og koker det. Og brenner det, da, så koker det, for det er fett som kommer ut. Da, og hvis du gjør det lenge nok, så blir det til olje. Mm. Og så samler de olje i skinn, en sånn skinngreie, og så lar de det størkne, og da blir det den perfekte handelsvare. For det du kan transportere det. Og den oljen der var kjempeviktig, altså. Kan sammenligne med valfangsten og den oljen de fikk ut derfra. Og det brukte de blant annet på skipene for at de skulle gå fortere i vannet, men også for at de kunne dra det over land. Graksing heter det, når du grakser skipene med olje. Ja, akkurat det. Sånne ting.
Og dette ble mer og mer viktig inn I vikingtida selvfølgelig, men det fikk du fra havpattedyr som du fikk opp I nord, for eksempel. Mm. Og det også gjorde at du kunne kanskje dra skipene langs land på en mer effektiv måte. Alle dragseidene vi har I Norge, det kjempe mange av dem. Mm. Og det lønte seg jo veldig ofte, ikke sant? Så det veldig morsomt å se, men så har vi også mange spor av... til og med på runesteiner, også I Norge, så har vi spor av folk som har vært I tjeneste I utlandet, eller vært langt unna å komme tilbake. Mange rike gravfunn, hvor du finner, sånn som på Ringerike har du denne Sætrangraven, hvor du har enormt mange flotte perler og rav og hva det skal være, men mange jo fra... enten Irak eller Iran eller altså, av disse perlene så det sånn langveis fra, men vi hadde mye å handle med og rett ved Sætrang så jo også Gjermundbo hvor denne hjelmen funnet, den eneste ordentlige vikinghjelmen I Norge og det det han Frans Arne Styrlekar som en ganske dyktig arkeolog har nå vært ute før jul og lurt på Han mener å ha funnet gode indikasjoner på at det var et tegn på nordmenn som tjenestegjorde hos de russiske fyrstene. Drusina ble det kalt. Det en hird det også. Og det masse historier om det som var sånne beskjerkere. De har egne ord for det I russisk, holdt jeg på å si mytologi, men I russisk sånn folklore, om disse gærne beskjerkerne som har da fått russiske navn på det å være beskjerker. Jeg husker ikke hva det var nå, men Drusina var også en sånn druse, som var en hirdmedlem. Og så det returnert til Skandinavia, og at han Gjermundbo-mannen, på grunn av hvordan gravfunnet han har begravd inn slede, og rustningen, brynjen der, og hjelmen der. Det så mange likheter med tilsvarende gravfunn I der hvor rusvikingene slo seg ned. Da. Så det veldig interessant det, altså.